Tror du det finnes folk med overnaturlige evner? Vi i Radio Rogaland er i dag ute på sola for å ta en prat med Harald Husvegg, som sier seg å være klarsynt. Selv er jeg ganske skeptisk, men kanskje jeg blir overbevist i dag. Hvem vet? Jeg står i hvert fall her og banker på. Faen, det er jo ingen her. Harald, er du hjemme? Bak til frokost, og det smakte helt grusomt, men det er vel ikke så merkelig det, for om jeg tok det fra en bjørk i sted for at det på syltetøy, så kunne det kanskje vært litt, men først må jeg på butikken og kjøpe mer cornflakes. Har du lyst til å bli med på kjøkkenet mitt? Tusen takk da for at vi fikk komme på besøk i dag, Harald, og så sånn jeg ser for meg da, at vi kunne gjort det, var hvis jeg tar og så... Men du, jeg liker paraplyer aller mest når det regner, og i dag er det bare overskyet, men kanskje det skal regne litt senere. I så fall kan jo jeg gå ut en tur med paraplyen og prate om mystiske ting som foregår opp i hovedet ditt. Men det er jo egentlig deg vi skal prate om, oi, Harald. Oi, se en fugl! Liker du fugler? Ja, det er fint med fugler, men du... Ja, men det er jo ganske trist. Ja, her har vi da den majestetiske isbjørnen. Nei, nå... Og selvfølgelig har også Harald Husvegg en maurtue på kjøkkenet. Harald, er du klar over at de spiser opp huset ditt? Ja, men da kan jo jeg bare flytte inn hos de, ikke sant? Harald og maur. Mjau, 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 mjau. Hva er det du sier for noe nå? Du kan ikke la det bo maur inne hos... Naturen gir, og naturen tar. Og det var den historien. Men når jeg var 8 år, da spurte mammaen min om jeg tror på julenissen, og da svarte jeg at han Santa Claus, han var en skjeggete luring, det er mitt kostyme som banker på hus med gaver til barn for å ligge med foreldrene deres. Jeg får så vondt i øyet nå. Har du vondt i hovedet? Jo, det er faktisk ganske vondt. Men du, kan ikke du helbrede meg? Vi må jo til legen og få medisin. Hæ? Paracetamol! Men du er jo sånn healer, er du ikke det? Ha det! Ja, og... Gå nå! Ja. Ha det, ha det! Harald! Ha det! Ha det! Ja, det var mislykka intervjuet. Nei, det gikk jo ikke an å prate med, vet du. Overhovedet ikke noe overnaturlig i det hele tatt. Ja, han var bare en gal mann liksom, så vi får finne på noe annet i noen reportasjer. Hallo. Ha deg. Ja.